Velkommen til LearnTech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til Learn i samarbeid med Soprasteria. Tema I dag cybersecurity. Jeg Silvia Seres, og gjesten min Jørgen Rørvik, som leder for cybersecurity, eller som det heter, Security Operations Center ved Soprasteria. Fikk jeg det til riktig nå, Jørgen? Ja, nesten. Si det riktig. Ja, SOC, eller Security Operations Center, det jo en del av Soprasteria. Altså, vi tre ledere som driver cybersecurity på tvers av Soprasteria, og jeg en av de. Og innenfor det området som jeg ansvarlig for, så ligger blant annet Security Operations Center, som driver med sikkerhetsovervåking for kundene våre da. Dette komplekst før vi har begynt. Ja, beklager det. Jeg skal prøve å gjøre dette ganske enkelt underveis altså. Veldig bra. Cybersecurity I hodet mitt litt grann sånn som klima. Mm-hmm. For, la oss si, for 12 måneder siden, så synes jeg vi fortsatt var et sted hvor det var lov å krangle om dette menneskeskapt eller ikke, og haster det eller ikke. Og jeg tror vi litt ferdige med den diskusjonen, og vet vi at det haster, og det menneskeskapt. Mm. Og nå må vi egentlig begynne å krangle om hvordan vi gjør noe konstruktivt med det. Mm. Og det litt sånn det med cybersecurity. Det har vært liksom et eller annet muffens som kan skje der ute, mm. og så har det vært et par ordentlig store incidents, close to home, og så tror jeg at vi har kommet dit at altså, nå begynner folk å tenke at ok, dette her noe vi nødt til å investere ordentlig I. Eller? Too close for comfort blir det etter hvert. Så jeg tror også jeg tror det er mange år siden jeg var på et foredrag om sikkerhet som startet med en tordentale, at hvis dere ikke gjør som vi sier, så kommer det til å gå dere ille. Den retorikken har heldigvis blitt litt borte, og det jo fordi, sånn som du sier da, at VG gjør den jobben for oss. Du kan jo ikke åpne avisen nesten uten at det noen sikkerhetshendelser der, så vi skjønner at det her pågår hele tiden, og inntil vi liksom adresserer det selv, så vi kollektivt bare sånn glad for at det ikke var oss denne gangen, men andre selskaper. Men jeg tror at det har påvirket litt hvordan vi går på det, for vi skjønner at ok, det er som du sa med klima, ja, men det her må vi jo gjøre noe med. Og da tror jeg vi skal gjøre jobben vår, sånn som I podcaster som dette, da, og så adressere det. Hva kan man gjøre da? Hvordan går man fram? Uten at det skal bli så innmari mystisk, hemmelig og vanskelig. For det trenger det ikke være. Og sånn superteknisk, for jeg tror det dreier seg om kultur fremfor hva skal jeg si, et prosjekt. Da. Vi kommer tilbake til det, for det vil jeg snakke med deg om. Mm. Og jeg vil bare legge til en sånn kommentar. Jeg sitter I noen styrer, og jeg synes også det fascinerende hvordan cybersecurity har liksom gått fra å være noe du nevner når du har strategi og digitalisering på det årlige seminaret, til noe du faktisk må berøre litt grann I hvert styremøte, og av og til av finansfolk. Mm. Av og til det revisjonsutvalg som må faktisk ta det opp, og det synes jeg fint. Jeg tror det flere av de største norske virksomhetene vi har, som har en, eller alle har en sånn risikoregister. Hvilke risikoer har vi I vår virksomhet? Og det flere av de store norske som har cyber øverst til høyre hjørne. Sant? Og så må de adressere det. Enten det Rune Bjerke til DNB har vært tydelig på det, Telenor har vært tydelig på det. Dette en viktig greie. Til tross for at I utgangspunktet ikke et cyberselskap, ikke sant? Og så må man adressere det. Så det har blitt styreromsmat, absolutt. Og det handler jo om økonomi, for det her gjør vondt når det smeller. Ja. Og jo nærmere det smeller, jo mer det begynner å bli et tema da. Og når vi for å bruke et litt tullet uttrykk, når det brenner litt på alle dasser, så begynner folk å lure, kan dette også skje hos oss? Kan min dass også gå med? Ja, ikke sant? Litt høysete sagt, men det handler litt om det. Ja. Og så det noe med at, før hvor kanskje virksomheten, du og jeg, vi har en virksomhet sammen, og før så var den liksom, den var autonom, den var for seg. Men nå med liksom digitaliseringsagendaen som vi med og kjører, så henger innmari mye ting sammen med innmari mye ting. Så, alt smitter alt. Ja, litt I sky, og litt hjemme, og litt under pulten din, ikke sant? Og da ser vi at vi kan få, altså vi kan få en brand hos oss på så mange nye måter. Før så måtte man liksom komme på besøk og ødelegge datasystemene der, men nå det jo tilgjengelig gjennom utallige angrepsvektorer, enten det sky eller andre ting da. Så vi har eksponert oss veldig med digitaliseringsagendaen, og da må vi få litt kontroll på det. Og styrerommene, de skjønner det, for dette gjør vondt der det gjør vondt, det på økonomi ofte, eller bonus, eller hva det måtte være. Så tenker jeg at her må vi skynde oss, og ikke minst så skal vi jo passe på dataene våre. Da. Hm. Jeg tenker at dette her blir the new compliance også, så styrerommene veldig opptatt fordi de må, fordi rett og slett vi blir personlig ansvarlig etter hvert, for å ikke ha tenkt på saken, hvis vi ikke har tenkt på saken. Mm. Da. Mm.
Men det jeg tenker, Jørgen, også denne her kultursaken da, ja. hvor det ikke noe du gjør en gang i året, eller det ikke sånn at du kjører antivirus og så alt i orden. Men det rett og slett en sånn helhetshygiene som folk må begynne å vende seg til. Ja. Jeg tror at hvis man skal komme noe nærmere liksom, en sikrere digital hverdag, så må man adressere det liksom to steder. Det ene handler om kultur, og at du og jeg skjønner at dette viktig i vår jobb, til tross for at vi kanskje ikke jobber med sikkerhet. Og nå har vi jo en nasjonal sikkerhetsmåned og sånn, men det som du sier, det her må være helt sånn innarbeidet i hvordan vi tenker og er. Og så den andre biten som handler om teknologi, for vi nødt til å ta høyde for at både folk gjør feil, og at mennesker har som jobb å åpne ved e-postvedlegg, for eksempel. Så hvis du har verdens beste awareness og kultur for sikkerhet i din bedrift, og jeg søker på en stilling dere har ledig og vedlagt PDF, min CV, det noen som har som jobb å åpne den. Så vi må også adressere det med teknologi da, og sørge for at vi kan gjøre feil og åpne uheldige ting, men også at vi skjønner hvorfor dette viktig. Jeg tror det litt der kanskje vi bommer ofte på awareness, for det har lett for å bli en sånn greie at ja, det viktig med sikkerhetskultur, fordi det viktig for oss i sikkerhet. Men det jo ikke det. Det viktig for virksomheten vår, ikke sant? Mm. Så begge deler. Jeg tror kultur viktig, men det må også undersøttes med teknologi som tar høyde for da, at det gjøres feil og at det skjer ting. Ja, for det egentlig umulig å oppdage mye av dette her bare ved å på en måte la være å åpne vedlegg da. Ja, riktig. Og det jo ikke gjennomførbart heller, ikke sant? Det lar seg ikke gjøre. Men det begge deler. Kultur ekstremt viktig, men det løser det ikke alene. Akkurat som teknologibiten kjempeviktig, men alene så det heller ikke noe vits. Nei. Så det må gå sammen da. Du, Jørgen, jeg har lyst til å gå tilbake til dette her, for jeg hørte nylig på et utrolig fascinerende foredrag fra et norsk startup-miljø egentlig som jobber med biometric security, ikke okay. sant? Mm. Per i dag så driver vi med passord, ja, men ja. Det kan fort være noe som går over, og vi logger oss inn med ansikter i kombinasjon med stemme eller finger eller et eller annet. Iris eller hva det måtte være. Ja, ikke sant? Og jeg var ikke klar over hvor utrolig mange muligheter det til å jukse med det også, når man da kan bruke kunstig intelligens på å lage nye bilder og så videre, så det blir kjempespennende å være oss. Mm. Enda mer spennende om litt. Men før vi går in i selve på måte vad ska jag säga si, föredragsdelen om cybersecurity si lite grann om vem du är och kanske lite varför bryr du dig om cybersecurity? Ja. Ja, vem jag är? Jag är först och främst en ganska sån positiv fyr. Ja. Så jag ser ganska positivt på framtiden. Enten det måste vara machine learning, AI eller 5G eller vad det måste vara. Jag är positiv då. Önskar välkommen och tror vi har stora möjligheter runt det. Så jeg er nok en litt sånn irriterende blifis, som man kan si innimellom. Jeg er en litt sånn. Må nesten være det. Skal man jobbe med cybersecurity da? Jeg tror ikke det hjelper å være trist og sur i hvert fall. Og så har jeg en ganske teknisk bakgrunn, så i godt over 20 år så har jeg jobbet veldig teknisk. Så jeg kommer egentlig fra under datagulvet liksom, med binært og heks og jobbet sånn. Og så har det blitt mer at jeg nå jobber i det laget mellom fryktelig tekniske mennesker og styrerommet. For der trenger vi litt oversettelser innimellom. Så jeg jobber litt med det. Det litt på bakgrunnen min. Ellers er jeg gift og driver med hund og veldig glad i fisking. Ja, ja. Det litt om meg. Hva slags fisking? Gjeddefiske. Helt spesifikt gjeddefiske. Mm. Et spesifikt gjeddefiske? Ja, det må være gjeddefiske. Ja, nå må du forklare hvorfor, for... Er gjeddefiskere forskjellige fra andre fiskere? Jeg tror kanskje ikke det, men det i hvert fall... Eller, du fører deg til noen natur som er spesiell? Ja, så er jeg fra Østlandet, og vi har ikke de råflotte lakselvene som de har lenger nord, for eksempel. Så det var en naturlig del av oppveksten å drive med gjeddefiske. Og så er det noe med det da. Gjedde er den ultimate predatoren. Den har ingen naturlige fiender, den overlever i nesten alle kondisjoner og spiser sine egne. Så det å liksom jakte på den, jeg tror det noen sånn barnslig urgreier som jeg får kjent litt på der, altså. Jeg tror det. Veldig bra. Du, hvordan er det så mange sikkerhetshendelser nå, og hva gjør man? Ja, oi. Det er for det første et litt sånt langhelgsvar på det, men vi skal prøve å gjøre det kort da likevel. Men jeg tror, hvorfor er det så mange sikkerhetshendelser? Det tror jeg kan prøve å svare på. Jeg tror det handler om at fra vi startet med IT og teknologi egentlig, la oss kalle det IT da,
så har vi drevet på, vi har utviklet nye løsninger, og vi har knyttet til oss ny teknologi, enten det for nettverk, trådløst, hva det måtte være. Og underveis på den reisen så har vi kollektivt målt hele greiene på performance, oppetid og kostnad i drift. Så det kan godt koste litt å sette det inn, men det skal være ganske dyrt og ganske billig å drive med, så OPEX skal ned. Og når vi gjør det over tid, så får vi jo mer av det. Så vi får masse IT som måles på performance oppetid, og så har vi ikke vært så flinke da, historisk sett til å måle godt på sikkerhet underveis. Og da får vi jo ikke så mye av det. Så noe av resultatet er liksom etter 20 år med dette som jeg har holdt på, så ser jeg at vi har jo blitt kjempeflinke på å ha enorme IT-er som komplekse og hybride og alt mulig. Og først nå begynner vi virkelig å dra sikkerhet inn. Men da skal vi altså prøve å etterkomme alt vi kanskje har glemt av på de årene. Og det hadde ikke vært noe problem hvis all IT-en var ny. Men det er jo ikke det. Fordi vi har jo fremdeles liksom 20 år gammel IT sammen med det nye. Og da sitter vi med enormt med angrepsvektorer og sårbarheter som vi kanskje ikke historisk har blitt målt på å ha god kontroll på. Og så integrerer vi det i ny teknologi, og da er vi der. Så, da, så det er rett og slett en slags sveitsisk ost i våre IT-systemer? Ja, jeg tror ikke nødvendigvis det, for det finnes innmari mye bra IT og flinke folk som jobber med det, men jeg tror det handler om noe med hvordan vi har målt IT, egentlig. Hvordan vi har målt IT over mange år. Og dette er ikke liksom for meg, men sånn generelt i bransjen over hele verden. Vi har jo ikke målt det på god sikkerhet, nødvendigvis. Vi har målt det på andre ting. At det skal være oppe, at vi har planlagt endringsvinduer, at det skal koste mindre og mindre hvert år. Og vi har målt det på det. Gjøre mer og mer for mindre og mindre. Ja, ikke sant? Det helt klassisk. Og derfor tror jeg, for spørsmålet var, hvorfor det så mange sikkerhetshendelser? Jo, derfor. Fordi over mange, mange år da, så vil det være umulig også å ha kontroll på alle angrepsvektorer og sårbarheter. Og underveis mens dette har skjedd, så ser jo trusselaktører, som vi sikkert skal snakke om etterpå, at mulighetsrommet har jo blitt helt enormt. Sant? Så jeg kan jo sitte hjemme og nå alle verdens bedrifter. Og hvis de har sårbarheter jeg kan utnytte da, så er mulighetsrommet kjempestort. Ja. Men en ting at vi har da møtet det gamle systemer med nye, eller en slags lapskaus av dette her. Da. Ja. Mm. Men en annen ting at måten vi håndterte sikkerhet på er litt sånn ettertanke, ikke sant? Ja. Så må man skrive om systemene med sikkerhet som first principle da? Mm. Eller går det an å legge på nok lag med sikkerhet på det gamle? Ja, heldigvis er det riktig, det siste er det riktige da. Ja. Fordi hvis vi skulle liksom bygge om alt, så går det jo ikke, ikke sant? Og vi har store, sikkert samfunnskritiske ting som avhengige av løsninger som kanskje litt gamle. Enten det i børs, eller bank, eller kraft, eller hva det måtte være. Så liksom bare bygge alt riktig nå, det går ikke. Investeringen for stor, og verdikjeden for vanskelig. Men det å identifisere hvilke systemer vi nødt til å ha kontroll på, og hvilke systemer vi ikke kan ha sikkerhetsbrudd på, det en øvelse som veldig sunn å gjøre. Og da kan vi beskytte de. Så hvis virksomheten din har 2000 systemer, da, så kan det hende at 200 av de ekstremt viktige. Vi kan ikke bygge de om, men vi kan sikre de. Med å legge på sikkerhetslag som denne, rundt det, eller sørge for at aksess til systemene kontrolleres veldig bra, uten å måtte bygge om systemene. Så det jeg hører deg si at det går an å ha en pragmatisk holdning, men hvis man jobber disiplinert med det, så kan man komme ganske langt. Og så er det kanskje sånn at man må lære seg at du blir aldri helt sikker. Dette er litt sånn som kroppen vår, den er utsatt for angrep hele tiden, men vi har noen ting vi er veldig nøye med immunitet på, ikke sant? Og så er det andre, liksom, det finner vi ut av. Ja. Og så er det helt riktig. Så helt sikkert blir det ikke ferdig med det. Det, er liksom, det kan vi være enige om. Det får du ikke til. Da må du i så fall ta det helt offline og legge det på bunnen av havet. Og selv der går det sikkert an å finne det med ubåter. Så det går ikke. Men det går an å ha og sikte på hvilken sikkerhet skal vi ha i vår virksomhet. Og en annen virksomhet trenger et annet nivå. Og så treffe det for seg, og så kartlegge hva er riktig sikkerhet hos oss. Og i Soprasteria så snakker vi ofte om det som vi kaller for right security. Og det ikke en sånn bedre viter at vi har skjønt det, så kom til meg, så skal du få kjøpe right security. Nei, det handler om at hver virksomhet har forskjellige behov. Så ikke bare kjøp min sikkerhetspakke. Det vil ikke hjelpe noe særlig.
Jeg må jo forstå virksomheten din, og basert på det, så kan vi legge en plan for god sikkerhet. Og den kan du gå på ganske pragmatisk, for det samme type tilnærming, enten vi skal beskytte 10 systemer eller 50 000 systemer. Måten å gå på vil være ganske lik. Du, Jørgen, før vi går i noen gode historier, for her det så mange gode historier, og jeg tror det veldig viktig for folk å forstå det, for da skjønner de litt mer, liksom, da blir det ikke så mystisk, ikke sant, dette med men kan jeg prøve meg på noen bud, altså Silvias tre bud, som da Jørgen skal skrive om til litt mer fornuftige bud da? Kom igjen. Altså det ene kunne vært da å gjøre en ordentlig dataanalyse, og forstå hvilke data som sensitive på hvilket nivå, ikke sant? Og så tenke litt sånn, definere litt roller og aksess og need to know basis da, for datahåndtering. Samme da med kommunikasjonssystemer, eller alle systemer egentlig, ikke sant? Hva kritiske systemer for drift, for produksjon, for kommunikasjon, av hva man nå om det forsvar eller om det Hydro, ikke sant? Og det tredje, å ha litt sånn kontinuerlig på en måte hygiene, ved likehold, altså akkurat som vi blir lært til å vaske hender og liksom i en viss alder ta noen vaksiner og sånt, at man definerer en sånn cyberhygienekultur da, for bedriften sin, som alle synes egentlig fornuftig. Og det har litt med passord å gjøre, men det har kanskje også litt med hva vet jeg, hvordan man slipper inn tilgangsrettigheter og så videre. Får jeg lov til å utfordre budene dine, eller? Ja, vær så snill. Det er det som jeg håper på. Foreslår mine bud. Jeg ville tenkt bud nummer en. Gjør øvelsen av å definere, eller gå gjennom alle systemer du har, og sett det i tre kategorier. Den ene kategorien business critical, forretningskritisk. Altså hvis vi mister data, eller vi har hendelser her, så vi out of business. Det et sett system, og det kan være en billing-plattform eller en SharePoint som holder mergers and acquisitions-informasjon eller hva det måtte være, men forretningskritisk. En kolonne med de systemene. Og så har vi en kolonne med systemet som operasjonelt kritisk. Det hvilke switcher må være oppe og hvilke rutere trenger vi for at dette skal virke og sånn, men det noe annet. Og til sist, supporting systems. Printtjenester og ting som ikke vi avhengig av, men fint at det der. For da har vi tre kategorier systemer. Og det allerede en ganske stor elefant, så da må vi begynne med business critical. Og så det de vi legger en plan for først. Så det vil vært mitt bud. Bud nummer en, å gjøre den analysen. Og der vil jeg dra med han lysne. Fordi hvis vi da enige om at den kolonnen med business critical systemer, den kanskje 40 systemer, da må vi ta oss jobben med å forstå verdikjedene. Så hvordan aksesseres disse systemene? Hvordan henger de sammen? Hvilke deler av nettverket det som i bruk for at de skal fungere? Og forstå verdikjeden. Det veldig ofte der vi bommer da. Så vi identifiserer systemet, og så sikrer vi det. Men hvis det tilgjengelig fra internett, så var det liksom ikke langt. Ja. Eller hvis en av leverandørene til det systemet en rogue aktør. For eksempel, Så det var bud nummer en. Det ble litt langt, men det kan oppsummeres i definere business critical systems. Ja. Og forstå verdikjeden. Forstå verdikjeden. Det bud nummer en. Bud nummer to, implementer multifaktor autentisering, MFA. Hva betyr det? Det betyr sånn som du logger inn på banken din. Så multifaktor betyr at det flere ting i spill når du skal logge inn. Så du har brukernavnet ditt, så har du passordet ditt, og så har du en ting til. Multifaktor. Noe du noe du har, og kanskje noe til. Ja, something you have, something you know, og så den siste biten da. Da glemte jeg fart. Men det blir viktig. Og da tenker jeg at for de fleste så tenker jeg at blir det enda vanskeligere å logge på? Skal det bli enda vanskeligere å jobbe nå? Komme sikkerhet med umulige krav? Og så at nei, men MFA for business critical systems, det må vi være enige om, skal kunne gå an og være et krav. Hvis det forretningskritisk, ja, da må vi tåle å bruke BankID for eksempel. Ja. Da kan man kanskje etter hvert spørre folk, hva koster det å la være? Nettopp. Også, men for alt det andre, fine. Kjør med andre løsninger. Og så, det var bud nummer to, MFA. Bud nummer tre, nesten i kjernen av de aller fleste sikkerhetshendelser som du og jeg kan lese om, som offentlig kjente, så står det et produkt som alltid helt sånn essensiell i sikkerhetshendelsen. Enten så har det blitt kompromittert, eller så har det blitt brukt for å distribuere skadevare. Og det heter Active Directory. Og det en katalogtjeneste for pålogging, det der man logger på om morgenen, domene sitt, det heter Active Directory. Den veldig ofte sentral i alle store sikkerhetshendelser. Så det å sørge for, bud nummer tre, at Active Directory implementert og driftes i henhold til dagens best practices, det vil være en utrolig
lavt hengende frukt for alle styrer og bare få kontroll på. Men hvordan gjør man det? Hva betyr det? Jeg tror, ja, det betyr at de som har Active Directory implementert, og det har alle, de har på tidspunktet det blir implementert sikkert satt opp helt riktig, og alt i henhold til beste praksis. Men så lærer også Microsoft ting underveis, og så kommer det nye guidelines. Oi, pass opp, nå må vi gjøre sånn. Nå må vi ikke aksessere dette fra disse nettene, men det må være styrte tilganger og så videre. De endrer seg. Og så lenge vi ikke sørger for å henge med på det, så vi ofte i stor trøbbel i sikkerhetshendelser. Så det betyr at hvis min virksomhet har Active Directory, og vi bruker det sentralt, så ville jeg gått hjem og tenkt at «Hei, hvem det som eksperter på dette hos oss? Kan ikke dere, enkel bestilling, gjøre en gjennomgang og se om vi har implementert og drifter i henhold til beste praksis i dag? Microsoft har en fantastisk guideline på dette, ligger åpent ute, bare gjennomgå det. Og da det enten grønt lys, eller så har vi noe gap. Adresser de fort. Bud nummer tre. Bud nummer fire. Følg NSMs gode råd. NSM har en topp 10... Nasjonal Sikkerhetsmyndighet. Vi veldig bra. Jeg vil skryte ut av NSM her. Den podcasten skal handle litt om noen sånne helter også. NSM, helt. Fordi de deler så mye de kan, og de har en topp 10-liste over ting du bør gjøre. Dette ikke vanskelige ting, og det ikke dyre ting. Og bare de fire øverste punktene på lista de har, den vil eliminere 90-94% av internettrelaterte angrep. Det handler om oppdaterte endepunkter og innføring av multifaktor-identisering og sånne ting. Så det var de, så følger de. Da har vi fire bud da. Jeg strakk dine tre, det ble til fire. Så det var business critical systems, verdikjeder. Og så var det multifaktor-identisering, forbruk av de. Og så var det Active Directory, sørge for at vi gjør det ordentlig. Og følg NSMs topp 5-10 råd. Ja. Ja. Og bare den bevisstgjøringen på at de finnes, og at dette her noen som burde ha noe holdning til hjemme, så har man kommet ganske langt. Ja. Og de rådene til NSM, det høres jo plutselig veldig avansert ut, fordi det liksom sikkerhetsmyndighet, og oi, det sikkert vanskelig, men ikke det? Og det også helt overførbart. Hjemme hos meg så har vi i husstanden kikket på et par av de, og sørget for at ok, selv om vi ikke jobber med cybersecurity, alle de som bor der, så vet også kona mi, men hvorfor skal jeg ha oppdatering? Hvorfor skal jeg gidde når telefonen min sier oppdater nå? Hvorfor det? Det er enkle greier, og det gjør det mye, mye sikrere da. Vi hadde en spennende eller skummel opplevelse med Hydro rett før sommeren. Har forståelsen og viljen til å investere i cybersecurity blitt større eller mindre? Jeg må svare at den blir større, må jeg. Og så det litt sånn at investeringer, det er ikke sånn som sitter løst, så du får det ikke så fort alltid. Du som regel, litt tøysete sagt, men du som regel en god sikkerhetshendelse unna masse penger, pleier jeg å si. Ja. Ja. Som en leverandør? Nei, generelt. Hvis man en sikkerhetsansvarlig eller IT-ansvarlig og kjemper for budsjettet sitt til neste år, så det alltid vanskelig å få midler helt til det har gått galt, og da går det lettere. Og så håper vi jo da at sånn som Hydro, som også skal ha honnør for å ha vært så åpne og delt masse underveis med oss andre, at det påvirker og at nå blir det mer fokus på det. Og det har det blitt. Det mer fokus på det. Så det mye mer interesse for hva kan vi gjøre, hvordan kan vi gjøre det. Men om investeringsviljen der, når man ser hva det egentlig koster, ja, den tror jeg svaret litt sånn, det får vi se. Det spennende å se. Men at man blir nedringt med hvordan kan man unngå lignende, det blir man. Og hvis svaret da veldig dyrt, så det varierende hvor mye man faktisk ønsker å gjøre. Men du, vi snakker om noen store bedrifter, men vi snakker også om andre samfunnskritiske offentlige tjenester, og så det masse scenarier hvor noen kan angripe strømnettet vårt og stenge hele landet, eller banksystemet, eller enda verre, altså sånn som Stuxnet, da, angrep Iran, altså atomfare plutselig. Ja. Så det så vanskelig å forstå hvem som aktører. Ja. Og ikke sant, det noen sånne anonymous type grupper, ikke sant? Som hacktivist, så det noen gutter i kjelleren, ikke sant? Som leker bare for å se hva de får til. Så finnes det de som driver med ulovlig virksomhet på mange forskjellige måter, og så det nasjonalstater. Og imellom de to siste så ligger kontraktørlaget, som du kan leie til å bruke dem, ikke sant?
Så, men du har jo utrolig god oversikt over trusselaktørene, for der nevnte du egentlig alle sammen i litt sånn, litt forskjellig rekkefølge. Men du har helt rett, det alt fra gutterommet, altså plagsomheter og støy, og så helt opp til avanserte nation states som driver med offensiv sikkerhet da, om du vil. Det må du forklare meg litt. Ja. Nation state, det betyr bare en stat, men altså, poenget at det en stat som aktør, som potensielt angriper i cyber, og ikke liksom en mafia-organisasjon, eller hvorfor i all verden skal noen stater drive med dette her? Jeg tror vi skal være liksom tøffe nok til å si at det ikke potensielt. Det pågående, og det skjer. Og hvis man leser PSTs åpne trusselvurdering, så får man liksom det bekreftet også. Dette pågår hele tiden, og skjer hele tiden. Så jeg synes på Netflix så ligger det en film som heter Snowden, som jeg anbefaler å se, som tar for seg litt hvordan NSA har holdt litt på. Og de er et godt eksempel på en nation state-aktør. Og de har en bit som heter for TAO, som står for Tailored Access Operations, og det deres offensive muskel på cybersecurity. Og det betyr at da bruker man de for å se om for å drive med etterretning, eller å innhente data eller informasjon, eller avlytte hverandre, eller spionasje om du vil. Da. Og det kan være for politisk vinning, eller det kan være alt fra industri, eller til storpolitikk, eller forskjellige ting som de driver. Kan jeg bare avbryte et øyeblikk? Er Cambridge Analytica da en del av dette, på en måte, dette laget, eller er det noe som kanskje er tilfeldig, men kan misbrukes til å påvirke? For det er definitivt et cyberangrep, ikke sant? Det påvirker valget jo. Spørsmålet er, hvem er bestilleren? Ja, det er ikke det samme, men godt spørsmål. Fordi Cambridge Analytica i utgangspunktet, sånn som jeg har forstått det, de brøt egentlig ikke så innmari mange lover, de. Det var egentlig greit. Problemet var at det er kanskje ikke greit, ikke sant, å holde på sånn. Så de hadde jo bare en muskel som man kunne benytte. Altså, de skjønte det før andre. Ja, så vi kunne kontakte de og si, hei, kan dere hjelpe oss å svinge et valg i Tanzania, eller hva det måtte være? Og så gjorde de jo det, med stort hell, ikke sant? Kun ved å bruke data som du og jeg deler med de. Og så ble det en sånn kjempestor greie, og en stor skandale, konkursiktig også, måtte legge ned, men de ble vel ikke dømt for noe. For jeg tror ikke de hadde gjort noe ulovlig. Vi kan være enige da, om at det jo helt forkastelig, og håper ikke at det sånn det fungerer. Men, og det forskjell på ulovlig og ugreit. Riktig, riktig. Så det ikke en nation state aktør. Det var bare et selskap som var utrolig om seg med å gjøre ting som kanskje ikke støtter helt da. Men disse trusselaktørene, Stuxnet nevnte du, det er jo en litt eldre hendelse hvor atomanrikingsanleggene i Iran ble utsatt for et skadevareangrep som var skrevet spesielt for deres atomsentrifuger. Vi skal ikke bli så veldig tekniske på det. Og så ender man opp med at et IT-virus, om du vil, veldig for enkelt forklart, tar ned kjempeenorme greier. Og det handler jo om å bremse deres utvikling på atom, selvfølgelig. Og andre veien så vi også Ukraina i juni 2017, noe rundt der, hvor de hadde kraft. Og da sier media at man mistenker at det kan ha vært Russland som var inne der. Og de mistet jo kraftsektoren sin i Kiev. Hopp. Stengte ned kraftsektoren. Ja, det gikk ned. Ja. Mm. Og da får vi det også litt tett på kroppen. Vi også tenker, ok, kan dette gjelde oss? Her må vi være på. Så, men jeg tror at disse, når vi da først er inne liksom på dette, de mest avanserte aktørene, så er det heldigvis for de aller fleste av oss noe som svært få skal jobbe med eller drive med, og det er veldig lurt. Men det vi må forstå alle sammen er at for å gjøre livet deres litt vanskeligere, så handler det ikke om å være ekspert. Det handler om å følge de fire budene vi snakket om i sted, så har det gjort så utrolig mye, og veldig mye mer enn de fleste virksomheter gjør. Så man trenger ikke være cybersecurity-ekspert eller investere milliarder i egen sikkerhet for å gjøre livet til trusselaktører mye vanskeligere. Det handler om å adressere the basics, altså å gjøre det godt. Men jeg har lyst til å be deg kommentere på to caser som er da veldig nære oss. Det ene er Hydro. Det du kan fortelle. Da. Mm-hmm. Og de har vært veldig flinke og gått rundt og informert verden om hva de har gjort og hva de har lært, og det tenker jeg sånn måte å samarbeide på er kjempeviktig for oss. Og så tenker jeg det som var NotPetya som traff blant annet Maersk,
Og det var rent hell da, at ikke det traff noen av våre bedrifter, for dette var også et angrep på altså mange selskap som hadde business med en offentlig sektor i Ukraina, ikke sant? Og en ganske banalt angrep hvis det først et hull da. Men hvis du forteller oss litt om hva som skjedde, det man vet offentlig da, om disse to caser, og litt i etterkant da, dette her med, ja men hva skal det koste å beskytte seg mot cybersecurity? For, altså, vi ser jo hva det har kostet Maersk, og vi ser hva det har kostet Hydro, ja, det, og ikke gjør det. Riktig. Og kosten for å ha sikret seg bedre for at de tingene ikke traff, jo forferdelig mye lavere enn kosten ved å rydde det opp etterpå. For ikke bare må man rydde det opp, men man får jo tap på renommé i tillegg, og aksje vil påvirkes. I tillegg så må man kanskje bygge masse systemer på nytt. Så kostnaden ved å ta det etterpå, den forferdelig mye dyrere enn å ta det i forkant. Så med de to casene da, så skal jeg jo så godt jeg kan snakke om det som jeg vet du selv kan finne på internett. Da vil jo, hvis vi tar Maersk som du var inne på først, så handler det om en skadevare som distribuerte seg, eller som flyttet seg rundt i infrastrukturen sin, basert på at det manglet en del viktige kontroller. Så hvis man hadde fulgt Silvia og Jørgens firebud, så hadde det ikke gått sånn. Nei, da hadde det vært mye mer isolert, så en sikkerhetshendelse kunne de fått allikevel, men den hadde ikke spredt seg sånn som det, sjokk overalt. Så da handler det litt om IT-hygiene da, over tid, og hvordan man har målt IT, og uten at jeg kjenner IT-en til Maersk i det hele tatt, det kan hende den er topp, men mekanismene for det utbruddet, det baserte seg på en del utdaterte sårbarheter og protokollbruk da, ja. Og så hydrobiten, kanskje litt lignende. Og hvis vi leste på VG når saken pågikk, så var det liksom todelt angrep, sånn som det så ut på media i hvert fall. Og det var at PC-er og servere hadde fått noe skadevare på seg, Locker Goga het det. Og samtidig også at katalogtjenesten var tatt, kunne vi lese. Og katalogtjenesten er, hold deg fast, Active Directory. Og den snakker jo med hele nettverket sitt. Så hvis man bruker Active Directory i en hendelse, hvis man har muligheten til det, så har man muligheten til også å ramme veldig bredt. Så hvis man da har fulgt bud nummer 2 og 3, som var å innføre multifaktoridentisering og sørge for at AD design og drift er i henhold til dagens settingslinjer, noe som jeg helt sikker på at de gjør der nå, så vil det ikke kunne skje på samme måten. Jeg ikke helt sikker for det, men det handler om at mange av de store angrepene, de blir store fordi det mangler ting som vi kanskje tenker er helt naturlig at det på plass. Men IT-ens historikk, da, den fartstiden, den så lang at man har kanskje ikke liksom hengt med på alle tingene underveis, og da blir det lett. Så det ikke så vanskelig å gjøre dem redusere risikoen for at det der skjer, men da må man gjøre det da. Da må man ta det prosjektet. Som en da frustrert styredame, ja. Og ikke en optimistisk teknologidame da. Ja. Hvis jeg tar den andre hatten på meg da, det som skjer i både Hydro og Maersk, det jeg sikker på er at styret spør, ja, har vi cybersecurity i orden? Mm. Ja, det har vi, vi kjempeflinke på det. Mm. Og det helt sikkert sant. Mm. Og likevel skjer det. Ja, supert, bra spørsmål. Da tenker jeg, får jeg lov til å utfordre en i styret litt, da tenker jeg at nå har vi jo fire bud som vi nå har etablert her nå da. Og da tenker jeg at hvis man i styret har en sånn liten liste over 3-4 ting som vi vet at dette her har vi hørt i LearnTech, at det må vi i hvert fall gjøre. Da kan man som styremedlem spørre, har vi gjort disse 4 tingene? Det vil jeg gjerne ha en status på, please. Sant? Og i stedet for å spørre, er alt i orden? Og så håpe at du får grønt. Ta bittelitt mer del i og kanskje si, er dette i orden? Har vi multifaktoridentisering? Eller vet vi hvilke systemer som forretningskritiske? Å være litt med der, trenger ikke være noe superteknolog for det, men ta utgangspunkt i det og så spørre, for da tror jeg man vil få andre svar. Og hvis man får litt avvik, eller litt sånn unnvikende svar, altså det, da skal man jo pirke da. Og si, ok, hva betyr dette? Hva det dere trenger for å få det til, for eksempel? Det andre spørsmålet jeg har når man setter ut sine IT-tjenester i skyen,
ändrar det väldigt och så är det sånt att där kan man bara peka på om det är Base Farm eller vem det nu är och nej dit tar sig säkerhet för oss. Ja, hade inte det varit deilig? Ja, det hade varit väldigt deilig. Det hade varit jättebra. Ja, därför spör. Ja. Ja, så bra. Du har så bra frågor som alla är egentligen sån jätteomfattande. Så vi måste pröva att svara kort då. Men sky applåderar jag. Jättebra. Och det är lite för dig att säkerheten skyleverandören ger den I utgångspunktet så mycket bättre än det meste vi har att det är bara att köra på med. Det meste är det man kokar sammen hemma på ja, det som serverrummet. Det som vi har haft över 20 år sammen då våra kollektiva datacenter. Så det är väldigt bra, men säkerhet I sky, de har en shared responsibility model heter det. Och det betyder att skyens säkerhet, den står för exempel Google, Amazon, Azure eller Microsoft för, men det du implementerar I skyen, den säkerheten står du för. Och all händelsesortering som Mandiant, ett stort sällskap har gjort I sky de sista 5 åren visar att nästan utelukkande så är det ju inte sky-infrastrukturen som har problemet till händelsen, det är hur du och jag har implementerat det. Så det delta ansvaret tror jag är viktigt. Och så är den sett att vi implementerar I sky och så gör vi allt riktigt. Vi har all kontroll på det. Så är det alltså fryktligt få sällskap som är det vi kallar cloud native, att de inte har någon koblinger till legacy-systemer. Så hvis vi gjør alt riktig I sky da, men det henger sammen med legacy, verdikjedene, husker du, og det dårlig der, ja, da var det kanskje ikke så smart. Det har du fortsatt et kull. Ja, ja, så poenget at man må se det I litt større sammenheng. Så ja, gå til sky, det kjempefan av, det veldig bra, der man kan gjør det, men man nødt til å forstå verdikjedene. Så bare fordi vi flytter noe til sky, så betyr det ikke at vi ikke snakker med noe on-premise lenger. Det kan jo hende det gjør. Og hvis vi da bare verdensmestere på sikkerhet I skya, så taper vi. Ja. Et kontrovers som du har nevnt meg, og så litt sånn, disse spørsmålene mine har vi ikke snakket som, så disiplinert gjennom, for det så mye annet morsomt å ta her, men ja. Du Jørgen, og du liker sikkerhet og gjeddefiske, og du jobber samfunnskritiske virksomheter med å redusere sin cyberrisiko. Mm. Det tror jeg det kom frem rimelig tydelig. Ja. Og du har en spesialitet innenfor sikkerhet som sikkerhetsovervåkning, ja. Som jeg tolker som disse analyser som du snakker om her. Det riktig? Ja, det kan du godt si. Fordi altså, sikkerhet og sikkerhetsovervåkning, jeg skal raskt prøve å forklare forskjellen. Så sikkerhet I IT, det tar IT-drift seg egentlig av. De ivaretar jo sikkerheten I IT. Men hvis jeg bryter meg inn hos deg, så kommer jeg jo til å bruke din konto I din arbeidstid, och se ut som dig. Och det är ju inte någon en säker IT vill egentligen plocka upp. Så det att ha säkerhetsövervakning handlar om att ha insyn I egen infrastruktur och applikationer och nätverkstrafik så att man kan se si att nej men vet du vad? Nu har Silvia accesserat den samma databasen både från Brasil och från Blindern I löp av 5 minuter. Här är något rart, men det är riktig bruker och det är lovlig trafik och allt ser bra ut. Säkerhetsövervakning detekterar slike ting, lite enkelt förklarat. Det är disse sandboxene hvor du driver og leker litt med... Ja, det liksom en av kapabilitetene. Vi pleier å snakke om kapabiliteter når vi snakker om sikkerhetsovervåking. Og det handler om, hvis du vil ha sikkerhetsovervåking, så burde vi ha en plan på hva det vi ønsker å kunne oppdage. For eksempel så ønsker vi å kunne oppdage om skadevaren LockerGuga, som var på Hydro, om den I nettverket vårt. Det ønsker vi. Og så kan vi implementere løsninger for det. Og da vil sandbox være en teknikk hvor hvis vi finner noe skadeverre, så kan man slippe det ut og detonere det egentlig I et trygt miljø for å se hva det er. Men det bare et verktøy og en kapabilitet I sikkerhetsovervåkning. Det ikke tvil om at du synes det spennende, og det forstår vi egentlig grunnen til. Dette jo så businesskritisk at det kan ikke være mer businesskritisk, men også kanskje samfunnskritisk. Ja, jeg tror noe av grunnen til at jeg engasjerer meg så fælt, og hadde gjort dette her helt uansett hva klokka var nå, så kunne jeg sitte her og prate med deg. Fordi det jo viktig. Det har noe å si da. Så din og min sikkerhet, når vi kollektivt digitaliserer samfunnet vårt, hvis vi ikke med da, så taper vi altså. Da havner vi bakpå, så kan vi... Sånn som med Cambridge Analytica som eksempel I sted, når vi ikke henger med selv, da skjer det mye rare greier. Og så det noe med det at tidligere, der samfunnskritiske tjenester var levert litt mer isolert og autonomt, så henger nå alt sammen. Mm. Og hvis vi ikke på da, da vi I trøbbel. Og da det verdt å bruke tid og prate om det, tenker jeg.
Du nevnte som en interessant kontrovers dette her med at bransjen alltid ser ut til å skyve funksjonalitet og enkelhet foran sikkerhet. Ja. Er det sånn naturlig menneskelig greie? Ja, ikke det da? Vi har lyst på ting liksom... Det skal blinke. Ja, liksom faster, quicker, more sexy, more smooth. Det skal være veldig kult, og det skal funke med en gang. Et klikk, vær så snill. Og det gjør vi liksom kollektivt. Vi gjør det der første mann til skya, woohoo! Første mann på trådløst nett, woohoo! Og så etterpå, så springer vi etter, og så rydder vi opp på sikkerhet. Og det tror jeg ikke går bort. Men jeg tror at vi nødt til å få mer på dagsorden, at det å få inn sikkerhet etterpå, det så innmari mye dyrere enn å ha det med fra starten. Så det, når for eksempel 5G kommer, godt eksempel, når 5G kommer ordentlig, da vil det være en distribusjonskanal for tjenester oppå en hybrid infrastruktur. Så vi har noe i skya, noe on-premise, og så kommer 5G og kommer til å endre helt hvordan vi... Så kommer Internet of Things. Ja, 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 og der allerede. Og da, hvis vi da skal springe etterpå med sikkerhet, så blir det forferdelig dyrt. Man må ha det med når man starter. Så hvis vi har en god idé vi har lyst til å gjøre, som involverer teknologi, så må vi fra starten, ikke? Hvordan ivaretar vi personvernet her? Hvordan sørger vi for at ting sikre? Og så kjører vi. Jeg fikk et sånt bilde i hodet mitt nå når du snakket. Litt sånn kollektiv ADHD når det gjelder ny digital funksjonalitet. Ja, det spennende, vet du. Det gøy. Ingen konsekvenstenkning, bare få det til å funke. Ja, jeg skal ikke sortmale helt, for jeg tror ikke det sånn at det ingen konsekvenstenkning, heldigvis ikke. Men vi allikevel for dårlige, da. Sant? Mm. Så det gøyere med kule ting som virker fort, og så kan vi heller siden liksom spørre, var det sikkert forresten? Mm. Og så var det sånn, nei, det vet vi ikke. Nå må vi springe tilbake og sjekke om det var det. Mm. Og da blir det dyrt, altså. Det blir kjempedyrt. Men det veldig spennende, sånn som du posisjonerer det, fordi ikke sant, vi gikk fra, jeg vet ikke, internet first til mobile first til AI first. Mm. Jeg hørte aldri security first. Ja, ikke det rart? Og en av de beste sikkerhetskonferansene som går heter first. Det litt morsomt. Ja. Men ja, nei, jeg har ikke hørt det så mye heller. Men vi hører mye om, heldigvis. Men nå lærer vi. Security by design hører man masse om. Og da vi inne på noe. Dette å flytte sikkerhet til venstre i liksom hele verdikjeden når vi skal på med nye ting, det ikke bare sånn at det lurt fordi sikkerhet sier det, men det som gjør at vi burde gjøre det, at det et godt business case. Det lønner seg. Det god økonomi i å gjøre det. En av de tingene du har jobbet med det siste året, kan jeg ikke uttale engang. Du har etablert Sopresteria sin MSSP-portefølje. Hva er det for noe? Ja, hørtes ikke det flott ut. Ja. Du, det står for Managed Security Services Provider, MSSP. Og det fordi, altså jeg skal forklare kjapt hva det Det betyr at Sopresteria har etablert et sikkerhetssenter, hvor du som virksomhet kan kjøpe sikkerhetsovervåkingstjenester as a service. Som en tjeneste, 24/7/365, bemannet året rundt. Og noe av grunnen til at vi gjør det, det to grunner til det. Det ene at vi tror det helt nødvendig å kunne ha den kapabiliteten, og vi en så stor leverandør som vi også av driftstjenester. Og det andre at kompetansegapet da, på sikkerhet så enormt, at hvis alle skulle bygge den kapabiliteten selv, så går det ikke. Det jo nesten sånn at jeg kjenner jo de som kan det der, sant? Det ikke så mange folk, og IT-Norge fryktelig lite. Så derfor så har vi etablert en Managed Security Services portefølje, som vi tilbyr til markedet. Mm. Så det betyr sikkerhetsovervåking som en tjeneste. Mm. Veldig kult. Hva tror du relevant kunnskap for fremtiden? Ja, jeg tror relevant kunnskap for fremtiden. Du snakker om å forstå verdikjedene. Ja, jeg tror det. Jeg tror at det som relevant kunnskap for fremtiden, litt sånn framtidsråd her, prøv meg på det, det at du nødt til å kunne systemene dine og verdikjedene på de. Og da mener jeg ikke på alle, men på de viktige. For vi har kanskje 3000 systemer, det går jo ikke. Men de viktige systemene, de må vi kunne ut og inn og skjønne verdikjedene. For uavhengig av hvor mye machine learning og cloud first og 5G og IoT som kommer, så må vi kunne våre egne viktigste systemer. Og det kommer vi ikke utenom. Så det betyr at vi kan ikke tule oss ut av det, eller machine learne oss ut av det. Vi må kunne greiene våre. Mm. Vi må forstå hvor problemet oppstår, rett og slett. Ja, vi må skjønne verdikjeden i systemet vårt. For mennesket er kanskje det siste, på en måte, hva skal jeg si, den siste last bug in this system as well. Jo, men den viktige, da. Vi må henge med på det, vi også. Hva slags fordeler har man ved å være i Norge? Skal man jobbe med dette her? Hvilke fordeler man har? Det jo at vi langt fremme på teknologi.
Så i Norge så har man mulighet til å jobbe med virkelig kule greier, for å si det litt sånn enkelt. Vi har store forskningsmiljøer, vi har en veldig god økonomi, vi har en digitaliseringsminister. Altså vi har det her så på agendaen vi, at dette teknotoget, her kommer vi, ikke sant? Og vi sitter først i den kupéen der og flagger hele veien inn. Så en av fordelene at du trenger ikke reise andre steder for å jobbe med cutting edge greier. Og den andre biten at vi nærmer oss hvertfall mer et norsk samfunn hvor vi skjønner at hvis ikke vi samarbeider her, så går vi kollektivt under. Så delingskultur i sikkerhet, det noe som har vært helt sånn utopia før, men vi nærmer oss, og det tror jeg også litt fordi vi lille kjære Norge. Det ikke så mange, og hvis vi ikke da samarbeider, så kommer vi til å knekke kollektivt da. Så du, man får vært med på delingskultur i sikkerhet, det vi har påstått at vi har, og super high-tech og langt fram. Det litt av fordelene med å være i Norge. Ja. Du har anbefalt Snowden på Netflix, og så har du anbefalt også The Great Hack. Ja, jeg fikk spørsmål om liksom, har du noen filmer eller noe sånt som du vil anbefale folk å se, som relatert til mitt arbeidsfelt. Og da var det de to. Den ene en film på Netflix som heter Snowden bare. Og det var i forbindelse med lekkasjene som heter Snowden Leaks, så ble litt verden våken for hva som faktisk skjer. Og det endret innmari mye, hvordan man arbeider med sikkerhet. Så den interessant å se bare for å forstå. Og så en ganske ny dokumentar som heter The Great Hack Cambridge Analytica, for den veldig fersk. Og der det liksom det antydninger om at de kanskje var med involvert i Brexit, og dette veldig nære greier. Og den også interessant å se, og kommer garantert til å gjøre at du etterpå går inn på Facebook og går igjennom hvor mye du har godtatt. Av venner og sånt? Nei, hvor mye du deler som du ikke tror du deler. Så det vil jeg anbefale å se. Jeg måtte si ja til en eller annen sånn new hva heter det, service agreement, eller conditions of service da. Husker ikke om det var Twitter eller noe sånt. Men altså, jeg scrollet. Jeg tenkte, nå skal jeg scrolle meg gjennom. Og jeg scrollet, og jeg scrollet, og jeg scrollet, og jeg scrollet. Og til slutt så tenkte jeg, nei, søren heller. Altså, jeg har ikke tid til dette her. Aksept, ikke sant? Ja. Og da gjorde du jo mer enn de fleste av oss, for at du scrollet og scrollet og scrollet, det kjenner jeg få som gjør. Vi hopper jo til bunn for å finne den der boksen vi kan huka i. Det skjønner jeg kjempegodt, ja. Og det har også bransjen og markedet skjønt. Så derfor så kan man jo legge inn der at du blir med på da, og dele litt mer enn du hadde tenkt. Og da kan det hende at man ikke ville huka hvis man hadde lest ordentlig. Har du et lite sitat du vil legge igjen til våre lyttere? At hvis du skal jobbe med informasjonssikkerhet, IT-sikkerhet, cybersikkerhet, kall det hva du vil, eller liksom IT, know your stuff. Du er nødt til å kunne greiene dine ordentlig, hvis du skal klare å sikre det. Så hvis vi ikke kan våre egne systemer, så jeg vil slå et slag for den lokale IT-avdelingen, som jobber døgnet rundt. Det er de som er heltene. Og hvis de kan greiene sine, så har vi mulighet til å faktisk sikre ting veldig bra. Know your stuff. Du må kunne støffe ditt. Du må det. Vi snakket om mye innenfor sikkerhet. Hva ønsker du skal være det ene poenget folk må få med seg? Ja, jeg tror det ene poenget det liksom vanskelig. Altså. Jeg drister meg til å si to. Ja. Så det ene poenget, nei, nå skal jeg prøve å være litt dur. Det ene poenget de må få med seg den fire budlista i stad. Og så da faktisk ta med seg det hjem, og snakke med virksomheten sin, styret sitt, direktøren sin, hvem det er, så at du, de fire punktene her, de har jeg skjønt er kjempeviktige at vi har kontroll på. Det trenger ikke være så dyrt heller. Kan vi gjøre en avtrykk på om vi har det? Det håper jeg de gjør. For da har de gjort mye rett etterpå. Jeg tror det. Jørgen er lur, for du sa fire, men det er egentlig 3 + 10, eller noe sånt. Ja, det stemmer det. Så det veldig bra. Jørgen Rørvik, en som klarer å inspirere selv om cybersecurity, håndtert på en pragmatisk og konkret måte. Tusen takk for at du var her med oss i Learn, og rett og slett inspirerte oss til å gå hjem og gjøre noe. Takk for at jeg fikk komme. Takk til dere som lyttet. Du har lyttet til en podcast fra LearnTech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Følg oss i sosiale medier og på våre nettsider learn.tech.